Ja, vi får lite så lötna framför Herren, be han signa och jag visste. Fär i himlen, tack för ordet Herre som är så rykt. Herre, tack för allt som vi kunde Herre lära ut till Herre, hur det gror på hjärtat och Herre. Och också med det ämne som vi har i det. Enklare Herre, och enklare demoner Herre, så här väldigt i matte Herre, och så att läsa. Jag kände det ut för torra skål som arva skulle frälsa Herre, så enklare tøyner. Herre, sykna, så tog man Herre, og gjør til visdom Herre fra her. Og Herre, det som at Herre, let tak meg fram og stande etter. Og dørme til navn ut, og Jesu navn. Amen. Ja, iveskriften enklar og demoner. Og jeg husker at börjar vi att läsa två händingar som det här var i skriftene. Annars har vi känt det som avbjörningen har varit hvordan færer vi til halt ved et evne som størst og spennende. Og vi kunne fære dyptene ved imenskene som har vi evne å gjøre. Men jeg har så valgt det å gjøre det et sintor iver årene, så vi får ett ivelit. Och kanske det kan vara en brettbit eller något som gör att vi får ho att affära vi har granskat det här och kan det. Enklar och demoner. Vi läser en händing i 4 Mosebok, kapitel 22 och vers 21. 4 Mosebok, 22, 21. Og vi leser til versene som her nye til 31. Framan undan, det som hendt her, at det sånn her Biliam byen av Balak-konge om å komme at banna Israel. Og så sender han båt til Biliam, og vi sier ikke noe om det for tøyene skilt, men vi leser det som hendt her. Vers 21. Morgen etter ta i Biliam var oppe, sæla i hans og eselsøtt, og fjør vi høvdingen Moabs. Men vrøyekost hendreist, tog han fjør, og angel herrans kom og stod av vennen av fore hånden, når han kom rujande av eslesønnen, og hei båar tjenere sønner visser. Ta en esle sa angel herrans stand av vennen ved dritten og svør i håndene, fjørte av vennen, og innan marskene. Men Biliam slå esle for å få til atra veien. Ta for angel herran så stod av smølen vei mellom vingærene, her gråtgærer var bavomegen. Ta i esle så angel herrans trångte til seg inn at gærene, og krosste fått Biliams møte gærene, og han slåtte opp at. Angel herrans fåne langkor og stod av trångkom stegje, her av møvelige slapsleviks, kvart til høyre eller vinstro. Ta i esle så angel herrans leie til seg vid Biliam. Så det leie seg vid Biliam. Ta tendras røy i Biliam, så han får å slå av eslet vid stavene. Men Herren let munnen opp av eslen, og til sier Biliam, hva har jeg gjort her? Du har noe trutja for å slie med. Biliam sverre i eslen, og du har hildt med for spott. Jeg best har svør i håndene, så skulle jeg nå dripe til. Ta seg eslet ved Biliam, jeg ikke eseltøy, som du ri og alle tøytøyene, og lykke til å hente det. Har vi nærkrantøy, vi vant å bære med så vi til. Han sverre i nøy. Nu let Herren opp eie Biliam, så han sa angel Herra, som stod av vennen ved dritten og svør i håndene. Ta bakte han seg og fatt nyer og anlitt søtt. At det kanskje en løgn henting, alle for en særstøk. Men det som jeg husker er, jeg vil søtja ur det som bauen bråten vi leser, det at Biliam, han fra sted, og han avløgn og så videre, men han ser ikke angel herrans, men esle ser. Men så let Herren egen av Biliam opp, så han sa angelen, og så reagerer Biliam, kan man si. Og så det et annet brott, det 17. kongabok, kapittel 6. 17. kongabok, kapittel 6. Og det fra vers 8 og til 23.
17 kongabok 6 og fra vers 8. Kongren i Aram hei ofri vi Israel, men ta han rafførde seg ved mennsøyner og sier, her og her skal jeg taka støv, så sendte godsmæveren Israels konge på og la sia, væra til fyrir jeg kommer fram vi her til her litja arameere. Og så sendte Israels konger folk her som godsmæveren hei sagt, honom, og avere han og han væra i seg her. Hette hendte ikke bært øynafer og tverfer. Kongren i Aram visste ikke hva han skulle hukse om hette. Han sendte på etter mannesøyne og spurte tar, kunne tid ikke sige meg hver av akkurat det er i helder vi Israels konge. Ta Sverige øyne tjeneren hans sa, det er ikke så, herre kongren, nei. Elisa, profeten i Israel, han letter Israels kong vita til, som to tåsar i sovekammeret. Han sier, færre og feie vita hver han er, så skal jeg sende menn heier å teka han. Da han så fikk på om at han var i dåtan, sendte han hester og vaknar, og stauran her heier. Tar komme heier om nattena, slå ring om boi. Ta han og tjener godsmansens tullja morgen etter for ut, så han at herrer vi hesten og vaknan, heisli ring om boien. Ta seg tjener i hans vi han. Og herre, hva skulle vi gjøre? Han sverre i rast ikkje. Tøyr og er vi okkom, er det fløyre enn tøyr og er vi tøymon. Og Elisa ber og sier, herre, let øye hans opp så han ser. Ta let herren opp øye hans tjenerens, og han sa at fjallet var fullt av eldhesten og eldvaknen rundt han om Elisa. Ta han og helt om han møte i honom, ber Elisa til herren og sier, slå etter folk ved blindløyga, og han slåtar ved blindløyga som Elisa hei bi. Nå sier Elisa vittar, hette kvarskje rette veveren, eller rette bojeren, kommer vi mer, så skal jeg fylse til mannen og til løyte etter. Så fører han til Samaria ved Taimon, og tar det var kommer inn i Samaria. Be Elisa, herre, let opp eget harra så tar suttja. Ta let herren opp eget harra og tar sjåe at det var midt i Samaria. Ta Ussas konger sa tar, spurte han Elisa, skal jeg høgga der nyer, feir, skal jeg høgga der nyer? Han sverre, ikke skal du høgga der nyer, er du venner å høgga nyer til, og du herstøkker vi svører og boa tøyden. Se brei og vatten fyrtøy, så tar du eta og drekka, og leter så gjerne for atter til herrasøy. Han leter gjøre tøymon til større måltid, og tar finnes her at eta og drekka, så gjerne leter han til færre og tar færre atter til herrasøy. Etter dette kom arameiske ransflokkar ikke inn atter i Israels land. Så vi så ikke atter her, og vi også første omferden til vi er suttja og ikke suttja, at hesarfer så ser profeten Elisa ønglanar. Han ser hermennar som kommer etter Taimon, men han ser også hentan veldige skæren. Han ser at fjallet var fullt av eldhesten og eldvakner rundt han om Elisa. Så da tjeneren han storur, så ser han ikke ønglanar. Og Elisa sier, herre, let opp eie hans herre, så han ser. Og så ser han det som henter. Og da vi leser hendelsene og suttja hvordan det er god arbeid og herren kommer om og Arans konger har sagt det skulle teka profeten så heldur han at trobla sin løster. Men så hukser etter det sier han slater og blindløyga. Og det var løyga mye hvordan nekve det var hvordan skal vatten der høtt eller hvordan sterkje eller hvordan velvanter. Det skrampla i alt nyer. Det var finnes anstjørst. Så ta vi to som enklar, vi suttja første fer vi møta enklon, vi kan säga i virke, altså i aksjon, la kan säga. Ta gjera nekka. Det samband vi ta sorgarløgjen, la ta kjærlige hendringsna. Ta vi første Mosebok kapittel 3, ta menneskjan fall i årsdageren Eden. Ta kapittel enda vi menneskjan ble rikjen ut ur Eden, og her ble vakt sett av. Så at menneskene ikke slapp inn etter her. Og her leser jeg om at det var keruber som held vakt her. Vi kom inn etter her, sin det 17. Men jeg ser enklene vi så ikke at det er ikke vanlig at vi så ikke der. Elisa ber, så at henne hans har kunnet så ikke enklene. Og vi så ikke at disse enklene tar tar veldig styrke, og tar obundner av tøy og sted.
Vi kunne ikke ferast utanfor det avmarskar som vi har, bare likanlige, og så snart som jeg kan ikke leipa hakrena visst, jeg kan ikke renne kjøterne visst, og til avmarskinger alle veien gjør noe, men det er så ikke vidt at det kommer til enklene, så er det ikke så. Så til å huske om enklar, så dette himmelskar verer. Så jeg husker først at jeg og ikke etter det som enklar, først som helt kan vi lese om enklar. Så vi sier her at her tjenere, var vi her til å verge. Vi som foran var Elisa, og det som løs sammen på Biliam, her var det øyne for at avvære han og stekke hånd. Så vi begynner vi enklene. Vi leser om enklene her i Salme 104, og vers 4. Han sier, vintarna gjerste til sendte på tøyne, og lovande eld til tjenere tøyne. Og Salme 4-8, Angel Herrens teker støv rundt han om teg og øttast han, og fruer teg ut. Lov i Herren om til enklar hansara, til et veldig og i måtte, som gjør at jeg og i han bøyer, vet jeg samme som til det høyre ljøve av året hansara. Og så ur Hebreabran 8:14 det ikke alle tjenende antar vi vil ha sendt ut til tjeneste for torra skuld som arva skuld og frelse. Så bare her som bråten arbeider ferdig hvor jeg så ikke vidt at her veldig måtte og hvis England gjør det som han bøyer vi tar samme og Hebreabran heter at her tjenende antar vi vil ha sendt ut til tjeneste for torra skuld som arva skuld og frelse. Hva det som arva skal frelse? Det jo bare gods. Så det tjenende antar for akkurat skuld kan man si som og tidlig med de herren som akkurat frelsere. Og ta også om året angel hva tøtningen så tøtningen ta det omsett begge gamla og Nye testamentet hettar ambassadører båbere sendte på, på, tjener. Det den tøtningen av det. Og så kan man si, ja, men så kan året kanskje også brukt mot annet, ja. Vi så ikke at en båbere, et eller annet som gjør på, det pjør seg en angel for det man gjør på. Vi så ikke at, og til dømes Lukas, kapitel 6, vers 24, her sender Johannes, døyperen, som tar sitt fastor, på, og vi leser etter at han sendte menn Johannes var farner, tog han å tale til folk som Johannes til, altså Jesus, som får tale om Johannes døyperen. Så her et døme om hva etter året vi brukt, men her det fra menneske til menneske. Og så kan det være en menneske, båbere, som har en båskap fra Herren. Haggai, 8:13, ta seg Haggai, sendte på Herren som falt seg, så som Herren har avlagt honom. Det vet ikke, sier Herren. Men det som vi så også med det til, så heter vi enklene. Og i fleste føren, gamle testamentet, om vi tenker de tølene, så det oftast om enklar. Så vi leser først med oss på Nøytjan 8, om enklar, at har bare enklene kommer nå om kveld til Sotoma, låt seg til posten under Sotoma, og tar han satar, røstest han og får i møte Taimon, og bøkte sitt til gjerder. Så tar vi også om angel, så det ikke et navn, men at høyte et, vi kan si, et arbeid, en oppgave, en tjeneste. Det noe som grøyer fra, eller fra grøyant, lysant. Tar vi så hittet etter enklene, så kjenner vi noen navn, eller vi kunne lese noen navn i skriften, som vi åpenberer for dere. Og det første navnet vi nevner, det Lucifer. Og dette navn, Satans, en fall hans her. Og i akkurat omsetning her året Lucifer ikke å finne, men tøtningen av det omsett. Og i Isaias 14:12 leser vi nøy at det fast av himmelen lysante morgenskjøttene til tøtningen av Lucifer. Nøy at det var feldig til å gjøre folkekjoer tøyen. Vi kommer etter inn av hentan angelen. Men så
det en annan angel som vi også kjenner navnet av, og det iver angelen. Og det Mikael. Og jeg har alltid spennende om den angelen, det det også om henne som jeg nevnte, og også han som vi kommer nevne. Men det Mikael, vi leser bare om en iver angel i skriften om, og han som nevnte i Daniels bok, åpenberingsene, og brev Judas her, og sipa av til og i 4 Thessalonika brev 4:16. Og vi sier at Mikael har nekka vi opprøstene å gjøre, sier det i 2:4. Først her det Judas nødtjå, at vi leser at Mikael iver angel hatta seg til ikke ta han tratte ved djevelen om lika Moses her, at letja åan håande det og når jeg sier Herren straffe til. Og så kommer dette hva det vil skipa til Mikael, og i 4 Thessalonika brev 4:16 leser vi at Herren skal sjálvor komma nyer av himla, vi veldesråpe, vi rødt, iver angels, og lover gods, og de som deier Kristus skulle fystre seg opp, og så vil jeg lese vidt at, og vidt livet skal rikt bort til skutsjon, og møte Herren luftene, og så vil jeg. Så rødt, iver angels, og iver angelen jo Mikael. Så hatt så jeg nevnt om Mikael, og så jeg et annet om Mikael, en oppgave som han hever. Og det at han vernt jødene. Vi leser i Daniel kapittel 12 og 1. versen at om det togene skal Mikael stå fram en store høvdinge og i stender som vernt landsmann av togene. Så jeg har Mikael, og da vi leser i Daniels bok, kapittel 9 og ut etter, da sier jeg at øysene at Mikael kommer øren til hjelper. Øren og enklene sammen med han Bardea, som vi leser om det strøye som i midtelen disse kreftene der. Så Mikael, han iver angelen, og han har opprøstende gjøre, og til rødt hansere, og lover gods. Da Jesus kommer ned i luften, så leser 4 Thessalonika brevet, at de skal ryse opp, og vi som lever riktig borster, og så han øsne vernt jødene. Og vi så ikke øsne, han her høvdinge, i vår hermeine, til himmelske hermeine, og i åpenberingen 12:6, Bardei var i himmelen, Mikael og enkler hans har tåka bergas vid drekan, og dreken og enkler hans har bardost. Og så det som jeg sier bare til, at i Daniel 12:3, men takk om Mikael og en fremste høvdingen, mer til hjelper. Dette sier han ønsken som kom at forklare Daniels sesjoner og det som jeg ser. Så nu har vi et ganske litt inntrykk og ivellitt om hvor Mikael Og så det en annen angel som vi øsne får navn i av, og det Gabriel. Og Gabriel, han har øsne, så ikke vidt, kjenter til imske oppgaver, men jeg halte at som vi Mikael, så ikke øsne en tråd i oppgaven til Gabriel. Vi finner han i Daniels bok og i Lukas evangelium. I Daniel 8:16 leser vi, og jeg hørte menneskerødt råpa over Olai, Gabriel, grøy honom fra sjånene. Så Daniel kapittel 8, og tar vi så leser vi her. Så suttar vi disse her vikene, og hvordan han grøy fra hvor togjen men jeg gitt at et kan minnes hva det for en person som vil legge mest til uttøy. Og i Daniel 9:21, men i en tala i bønene kom Gabriel himmelen som i avres her sjånene, til feriene så helt mist i alle mått. Han kom og nærm vimme til hver ta kveldoffre ved båret fram. Og så kommer vi til Lukas 9, og tog det hos med det trajen til som Gabriel taler Daniel om i kapittel 8. Angelen sværer i honom, Lukas 8:9. Jeg Gabriel som stande for Asjan Gods, og sendt ut at tala vi til, og ber at her er seg glede på,
Nu är Gabriel kom till Sakarias och för att säga honom att han får få en son, han och Elisabet. Självt om det är färdig med alla alter och att det inte rickar, det är inte kunnat det naturliga. Og hette Gabriel, og hesen personen som nu er føtter, det er Johannes, døyperen. Og det er han som skal gjøre veien til røyer til øyn som han vittner om, som får komme at han og han, som han ikke var verdt å løse skårene til. Han tar seg om Herre Jesus. Så ta det også om Gabriel, så synes jeg vet at i alle før tar han ved nevntor, og navn hans herra, og det som han gjør, til hever vi Messias å gjøre, han som jødene bor av etter. Så her har vi navnene av de enklene som vi suttja, til å kunne lese ur skriftene. Så det var Lucifer, og Mikael, og Gabriel. Så husker jeg at vi får hitte etter den personlige eller egenløkene til enklene. Hva for egenløkene her var så enklene? Da ser han ikke langt til å lise. Men så ikke at det er personlige verer, og tar det her en opprona, tar det skapt. Det vil si at tar det ikke avgjør til det her en byrjan. God er avgjør, han ånga byrjan, ånga enda, men enklene er skapter. Men det liv i alle er av. Akkurat så vi mennesker er skapt, men vi liv i alle er av. Ante og sal okkar helt avfram av livet, at han da, at likam okkara døyr her. Vi leser i Kolossman 8:16 og Øysten Erastanes. Jeg har sommerstanes jeg har sett nøkre verser på i Angstansbar 8. Tog i hånden var alt skapt til i himmelen og til å gjøre den skjønnelige og hitt avskjønnelige. Vær til han nå hasete, herredømme, tikkner, etla vald. Dette taler om så himmelske skapningene og myndeløkene, og vi får ikke syndre på at det er himmelske myndeløkene der her. Men englene og tar skapter, alt er skapt ved hånden, og til hans herre. Det var Kolossebrev 16. Og tar dødja omgantor med livet, og i atler over. Ja, så tar bøten godt stødja. Det er ikke enklere. Anker har også hatt verset her, at det er en så enklere gos i himmelen, men her vil det til noe annet som er evne her, til dette vi at giftast, og saddukeerne ville sette Jesus fastan vi opprøsende, tar tro ikke noe opprøsende vær. Og så tog det til døme, ja, hvis nå en kona, hvis du misser merke han kommer si ja, og just oppatter, og tar sett og sette henne til kjeiferer, hvor kan du ha noe kona, så gjør. Men Jesus, det er ikke så. Englene tar giftast ikke, og tar vi kommer til himmels, for vi til helst giftast, eller være given til ekta. Men vi gjør ikke enklere. Enklere er disse skapt og verner, men vi er mennesker. Men det som er grøypende her, det er at det ikke er inne i at det her, at det vi ryser opp at det, et eller annet mye som at det vil rykke bort til hans her, og får vi dette her akkurat dårlig like. Og jeg husker seg etter at etikk, ja, altså, det stender at vi skal døme enklere, og vi det bruker Kristus her. Så den tikkenen og den støven vi får, jeg husker seg etter at det er hakere enn enklere. Så det tar det kjemmelig hatt, vi husker kanskje når det her gjør når vi hver har større tikkene så gjør, men jeg husker bare, husker det kan frelse akkurat og akkurat fremtid. Tar det personliga värde skapter, och så är det taltarra. Hur snäcker enklare är det? Hvis jeg råkner her så tølene hjemme, så fikk jeg 24 da. Så er 14 dollar at han fyr. Men vi leser i Åpenbaringen 5:11, og vi leser flere støvån hver og i så enklene vi har nevnt, og så ikke at det er veldig om tale. Åpenbaringen 5:11 sier, og jeg sa, og jeg hørte rødt, mengre enkler rundt om hasete,
vernar og henne eldste. Talt har det vært 20.000 for 20.000 og 1.000 for 1.000. Så vi ganga 20.000 for 20.000 og så 1.000 ganga de tølene sammen og så vi gjør det. Så vi synes at det er et øyelig tal av enklene. Så tar det veldig og i tal. Om vi skulle huske om akkurat menneskene så er det nekve enklere og i parst, om vi ser på den måten. Og Hebreerbrevet 12:22, når tider kom til Sions fjall og til stedens livande gods, til himmelska Jerusalem og til mange tusen av enklene. Så tar det i øyelig tale. Jesus sier, han vil tidsen i Getsemane, svitsen her, Peter teker til svøre, så sier Jesus, heldig du ikke jeg kunne bygge ferie min, og han nu har sendt meg mer enn 12 legioner av enklene. En legion var 6.000 manns i det romerske herren. Så han kunne bygge 42.000 enklar. Jeg vet ikke om det nekker vi tar tale at han mannen som kommer etter honom, at det sikkert var nekve enklar per mann, og så gjør. Men det var ikke det. Det var ikke det at han ikke kunne. Og hei, alt dette tøkt. Og kanskje enklene her var steg spente, det var ikke å bo etter, få å bo fra herren, men dette var det man kom til, at jeg var løsut for oss. Så tar det nekver og i tale. Og så kjenner han bostad tarra, at han i himmelen, og ut i himmelska. Og enklene jo antar, så da langt å lese i brevet om 1:14, at han tjernende i antar. Men vi så ikke til at og i Salm 104 leser øysen til. Men tar her var likam, tar her var dårligt, himmelska dårligt, vi så ikke at Johannes og Ezekiel og så her, og ta i sjøvner komme inn i himmelen, ta vi få lite glimt av en lite glopp inn i det himmelska. Da så ikke vi grøy fra at om ljus og skynande og så videre. Men her var sett der, så kunne ta komme til kjent der likamen, eller her var et likam og menneske. Til leser vi av flere støvån i Bibelen, mittel annet, så det er kanskje lagt å minnes til, at Jesus var rysen opp. Da hukte han i grøvene, ta sa hon, Maria, 2 enklar i kvitin klæven syte, annan vi hadde lei, og annan fautalei, her som likam Jesus er heilig. Vi Johannes evangelium 20:12. Så enklene her, hon kjente det som 2 enklar kvitin klæven, da skjøtte her, hon sa at her, og så ikke også ta Jesus var tidsen opp til himmels, i Apostlasen kapitel 8, at sånt har hukket opp mot himmelen, og Jesus var tidsen opp, så stod vi tjata om 2 menn i kvitin klæven. Så har vi et øsne hendingene i 1. Mosebok 18 og 19, som her var vi tar Abraham fikk Vidjan og Lot, som var i Sodoma og Gomorra. At tar færre inn, tar eta fra Abraham, får seg måltid her, og tar færre inn i Sodoma etter Lot, og Lot bjør dem inn, og tar sove her og så videre. Og så kommer morgenen, og Lot han dralar, og så kommer jeg tar takk i håndene, så tar jeg lika og kunne ete, og takk i håndene av akkurat menneskene og så videre. Så tar jeg også hava til å komme til kjønter og i en likam. Ja, så det som leser Mattias 2:23, at det giftast ikke, og det skal møyre, tar alt det nevnt i kaltkinne, og tar ikke avmarskere til tøy og sted som vi Vi så ikke bare, vi så også om det her tøyerskøy som spenner fra at vi møter Keruben første fer, og i første Mosebok kapitel 3, eller vi så ikke Gabriel i Daniels bok, og Mikael, og så som okkara, eller ta Jesus var føtter, ta Gabriel, og vi så ikke at Mikael, han klarer til han skal vi rødt iver åndes løsvitt, og for Thessalonika bra 4. Han klarer å lette rødt sinne ljøa, ta han fra båen til,
og så ikke østene oppenberingen framme at det konstaterer oppgaver for framme for Mikael, så tar avbundene av tog og sted, og tar konferast inn i okkara tog, og tjøkken okkara vetter, og så gjør det til alt åpe for tøyma. Vi leser østene at det veldig i styrke og måtte, og det har vært i hova, jeg kan nevne av at det er veldig styrke, men ikke at det er all måttier. God sterkere, og mange for det. Og alle disse eilagene der heva, som tar nekk sterkere enn vit, og kun nekk mer enn vit, men tar ikke all måttier, og det kommer ikke alt. Det er stadigvæk skapninger som God har skapt. Og tar viser, og vi kunne si at det ikke alle viser, så ikke at englene tar tro etter å skåre inn i disse frelsene. Dette frelseverket som God har gjort, og det som Herren lyser for åkene, at det er også noe som englene tror å skåre inn i, så tar spenter ut hos som God gjør, og tar tjene åkken, og tar opptrykkene av sånn her. Ja, så at jeg tar undergjørende gode, og i Øtland tar lagre tekn, myndløyga og måtte en god. Alle enkler undergjørende gode. Ingen kan teka god av rei. Så det så høytene. Nå tar vi om teknene som er så enklene heva. Og vi sier at det er imisk navn, men vi sier også at det er imisk slø av enklene, eller imisk myndeløyker innenfor enklene. Vi tar det her uttrykket som vi leser flere steder, særlig Gamle Testamentet, at angel Herrens, og til dømes angel Herrens åpenberer seg for Moses i en brennende tornaron, åpenberer seg for Abraham, Hagar, Jakob og Gideon, og så framveis. Da vi kan hette nærre, da så ikke jeg vet at det er en angel Herrens, det er Herren Jesus selv og i Gamla Testamentet. Til dømes Hagar, kan man si, stedfeste hvor han og så videre jeg, og så ikke jeg da vi leser hendingene her, at det er Herren. Så da vi leser angel Herrens, da er det Herren Jesus selv som åpenberer seg i Gamla Testamentet. Så leser vi om keruber. Nå er det nevnt i 1. Mosebok kapittel 3. Og vi leser om disse keruberne at tar her 4 vantjer. Tar også om utkjentene av englene, så må vi stedfeste til at tar englene som vi sitter av en handelshittel eller som pynter akkurat. Det er ikke akkurat tar englene eller det som vi leser om i Bibelen, det tar så ikke slik ut. Men vi leser om at keruber har 4 vantjer, og serafer har 6, og så vi leser ikke om at hinner englene er vanlige, om vi kan si så, her har nekker vantjer, og så gjør. Men dette er menneskemynter som vi gjør der, man sier engler lyknande kanskje, som tar englene ved heva, som mynter og figurer. Men kerubene sutja vid samband vid nagestål, til å si. Nagestålen, det var låtje og sattmala ørkene. Dette som god gav følelse som en bom av gjerra, at det var en utdriv Egyptalandet. Og for oss i øyemørsene, så gjør det tabernakkel og så gjøre, og inni her var sattmala ørkene. Og låtje og sattmala ørkene er at nageståleren, og iver her skulle da kerubene standa, og hitjane iver nagestålen, og vansjene skulle da næsta vik hver i ærer. Så det er også om keruber, og nå gjør det øyla kjøtt av, så hitjane tar iver frelseverksgods, og vittne til nage gods, nage ståleren, tar i offra hver her, og høyspressen kom inn, så slett i han blå av nage ståleren. Alt dette pøyker frem med møter at Herren skulle gjøre sutt lov for okken, og til leser det brevene, han er nage ståler okkara. Men kerubene, så synes jeg at dette var
tarra tign, og her vi leser nek under samband vi tar at det skulle gjerast. Vi leser øysene om at Satan sjálvur var en kerubor, og han var en salvavor kerubor. Så først var han en kerubor, og så var han en salvavor kerubor. Så han har vært en fremst, og vi leser mer om hans 17. Men her i Esekiel 28:14 stendte to var salvavor kerubor som gav luft. Så vi har Angel Herrans kerubor, som salvia keruben. Så har vi serafar. Og så ikke tar nevnt der vi er høyden og serafar. Og i Esaias profete, kapitel 6, og vers 2. Han tar hendelsene, han hodtidser med en person av livet, og altså gjerne kommer kjenne henne. Men her så vi hendan serafen, og han 6 vansjer, og tar vansjene har hatt imenska funksjoner, tverrfjallte føttene, tverrfjallte anlete, og tar med fleien, og så gjør. Og et avhåverst suttja i samband med hendelsene i Isaias kapitel 6, det er at ta Isaias kommer i samband med dårgods, så sier han, hva er med hvor vi aurande varron, og så gjør. Han gjør skrøyrusna sint, han har ikke vært etter her, han narskast høylalega gods. Og da tenker en serafor, og flyr over til altare, og vi er en klova, et eller annet tang, kan man sige, teker han en gløy av altaren, og nemmer vi varranar av Esaias. Og han sier, bøtt for sintøyna. Og sintøyna så var strika ut, det var livet og tøy. Men vi legger mest til at kvistlig angel har en klova, da vi teker en gløy, så vi kunne ikke teke han uten å brenne okko. Men angelen åtte jo angan lot og i sånn her altaren, som skulle til for å rensa sindre Esaiasar og munnar og okkara, som var Herren Jesus, som gav lov for okko. Så her så gjør vi serafanar, og da vi leser i Åpenbaringen i kapitel 4 og vers 8, nevnt det bare, her vil serafar ikke nevnter, men her så gjør vi disse verdener ved 6 vantjo, som løyer ho okkar atte til at det er serafar som taler om her, og en andre etkjenner som tar sånt her. Og vi tar som tikk framvis, det er sånn Iver Angelen, det var Iver Angel, kerubbar, salvia kerub, og så har vi serafar, og så har vi Iver Angelen, som er Mikael. Og så har vi disse her uttrykkene, at det var hasete, herradøme, tikkner, vald, makter. Kolosser 1:16, det sier dere hese, kan ta som hasete, herradøme, tikkner og vald. Rambran 8:8, så gjør vi makter, og for Persbra 3:22 nevner krefter, og Judas 8 nevner dorter, det er spotta dorter. Så heter alt år og lysenkere av som så må tikkne noen som jeg ser veldig og englander heva. Ja. Det er for å narska til at vi får at jeg kan stekk, men vi så ikke jeg så englander vi imenskene oppgaven, imenskene egenløykene, imenskene tikkene, og vi tar ta som enklar som høylt, og myndene her har vært østene et eller annet særlig, har vært det himmelske englander. Og så har vi nevnt Lucifer, et eller annet Satan, et eller annet hans halvia keruben av treet. Men, som vi vet, så kommer vi til hina heltene. Dette er enklar gods. Det er ta som tar himmelske englander og enklar gods. Men det er jo 2 høvesparster. Og så er det røyne i øtlen for å bytte det opp. Men det har 2 høvesparster. Og det som vi kunne ha i hoa til å nå for å hitja og på tar fallene og englene. Det er at egenløykene som enkla godsheva og tar fallene og englene er lykke at han har at han har veldig styrker og så gjør. Vi kan også om det. Det lyser ikke alt det om at det. Men vi har 2 høvesparster. Vi har enklar gods,
Så det läser om i Midlanda första Mosebok 2:1. Jag nämnde så snart här. Och så om fallnar enklar, eller enklar satans. Så enklar Guds och enklar satans. Och i mitten enklar satans det på samma måte ösne tickner och valt. Og øysen tar hava imiskar oppgaver som det gjør. Men vi kan si at høvesoppgavene å ta motsatte av enklen gods. Enklen gods tjener de andre, for tar det som arbeidslo frelse, tar vilja lette foringar i veien, og så framveis. Så vi tar en stekk nå, og så får vi gjøre til 17 personer som kraftig tåsa om tar fallen da, enklene her.